Siempre que me pides. Fra fire frekke fyre for i kveld. Det får oss unnskyldt hvis vi har vært for frekke, men såpass må dere regne med når dere frivillig oppsøker fire frekke fyre. Takk for at du vel hjem. Hva synes du, Krølle? Var ikke gærent i kveld? Jeg synes det var bra med folk. Det var kjempestemning. Det var fenomenalt. Jeg vet ikke at de tok poengene våre ganske bra, vel? Ja, spesielt da jeg kom dansen med hun der oppblomsbare venninnen vår, da var det så salen kokte. Ja, den var nesten før taket løftet seg, synes jeg. Utrolig. Ja! Nå! Vi har innkalt den presskonferansen her i dag. Det jo da at meg og Krølle, vi skal i gang med vår aller første spillfilm, som vi selv har skrevet manus til. Da må du ikke glemme det, Peik, at vi faktisk også skal spille hovedrollen i denne spillfilmen. Ja, det skal vi, og siden det fire frekke fyre som står bak dette her, så må vi nok regne med at dette blir en jævla frekk komedie, altså. For det jo tross alt vi som da har skrevet dette manus til dette her, da. Altså, meg og Peik, vi vet at denne filmen her kommer til å vekke internasjonal oppsikt, og publikum kommer til å spørre seg selv hvordan i all verden har de greid å få til alt dette her. Ja, det tror jeg. Og for å gi folk et svar på dette, så har vi altså da fått med oss et dokumentarteam som skal følge Peik og meg under innspillingen av denne spillfilmen. Ja. Det kan bli morsomt. Her de. Dere skulle jo vært der for 10 minutter siden, da. Dette altså dokumentarteamet, da, som skal følge meg og Krølle under hele denne filmespillingen. Men hva handler filmen om? Det handler om to komikere, som heter Jimmy og Johnny, og hvordan de kjemper seg vei mot toppen av sin egen karriere innen komishow. Og det jeg da som skal spille Johnny, og Krølle skal ta seg av Jimmy. Okay. Og regissøren har vi altså hentet ut helt fra Sverige. Og det ikke tull, altså. Han faktisk svensk. Svante, kan ikke du si noe på svensk så folk her skjønner at det ikke noe lurerig? Ja, gjør det. Ja, mitt navn altså Svante Johansson, og det jeg som skal gjøre denne spillefilmen, og jeg har faktisk aldri før jobbet med spillefilm i Norge. Hva vil du si om Peik og Krølle som artister? De har jo både manus og hovedrolle. Nei, det jo mye å si om fire frekke fyrer. Ja. Det jo kjent. Det jo kjent over hele landet, og må jo si som artist. Peik for eksempel er jo, ja, og Krølle er vel den eneste i sitt slag, skulle jeg vilja påstå. Ser veldig fram emot det her. Jeg har veldig stor tro på det her prosjektet. Dette skal bli moro. Og hva skal filmen hete? Er du frekk, eller? Ærlig talt, det må jo være lov å spørre hva filmen heter. Dere har innkalt til pressekonferanse. Er du frekk, eller? Det er det filmen heter. Er du frekk, eller? Du skjønner hva vi mener når vi sier at dette er ganske frekke saker. Og grunnen til at vi da endelig kan komme i gang med å spille filmen her, som vi har holdt på med så lenge, det jo at vi endelig har fått en investor som har tro på dette prosjektet, og der kommer den faktisk.
Jeg vil bare si at jeg alltid har hatt sansen for humoren til fire frekke fyra. Jeg går ikke inn i det prosjektet som investor for å tjene penger, men fordi jeg ønsker å gjøre norsk film kjent i utlandet. Det mange som påstår at jeg en kulturløs pengemaskin, men da vil jeg bare minne om at de har vært for samtlige av Kjell Bekkelunds fire avskedskonserter. Og jeg tror det mye mer penger å hente i denne filmen her enn i alskens Formel 1-løp på lands eller til vanns. Så jeg tror veldig på det her. Oi, se her, dette helt vilt! Oi! Slapp av, slapp av. Det ikke farlig, altså, selv om det ser sånn ut. Det bare gimmick. Og så filmens kvinnelige hovedrolle! Nemlig... Hva du heter den, sa du? Altså, du sa den til meg en gang i natt, men du vet meg og navnet. Og... Bodil, hva er det? Bodil! Hva sa? Ut med det. Ja, da vil vi gjerne få lov å avslutte den presskonferansen her med titelmelodien, altså hitlåta fra spillefilmen. Og det hovedrolleinnehaverne Jimmy og Bodil og meg selv, som Jonny, som da fremfører dette her. Jimmy, Jonny og Bodil er frekkere enn det går an. Jimmy, Jonny og Bodil med humor i bøtten og spann. Jimmy, Jonny og Bodil, det finnes ingen grense for dem. De rir på en bølge av jubel når publikum kaller dem frem. Det som skal skje i dagens opptak, det jo da at Jonny, som meg, jeg skal altså gå over til Jimmy sin dør, og så skal jeg ta et kraftig oppgjør med han. Og jeg kommer da rett fra Bodil, ikke sant? Vi har vært oppe i en forferdelig tung sexscene. Den skal vi ikke ta opp nå, den skal vi ta opp i uka. Og det kan bli ganske røft. Det mulig at vi til og med må svartslade kjønnsorganene våre for å få det ordentlig. Vi bare håper at vi bruker vannbasert maling. Men altså, det som skal skje i dagens opptak, det jo da at jeg rimer løs fra Bodil, jeg går over til Jimmy, og det morsomme her, som jo også ganske overraskende, det jo at Jimmy, han jo ikke der, vet du. Han har dratt sin vei, og så har han altså lurt en stakkars neger til å være i leiligheten og ta støyten når Jonny altså kommer og ganske forbannet på han. Altså, i Amerika så har de jo brukt neger i spillefilm i mange år. I hvert fall en neger per film. Men jeg tror jeg tør si at vi i Fire frekke fyrer er de første som bruker neger bevisst i norsk spillefilm. Vel kan det slengt en og annen neger gjennom historien i alle norske spillefilmer, men det jo helt tilfeldig. Men altså, vår neger var faktisk med allerede fra første manusutkast. Og det gjør vi helt bevisst, for hvis ikke vi har med neger i spillefilm, så er det ikke sjans på å få solgt filmen i utlandet. Kan bare glemme det. Vi så jo alle sammen hvordan det gikk med Søndagsengler bort til Hollywood. Var ikke en eneste Oscar. Mens derimot Thor Heyerdahl og den Kon-Tiki-filmen, der vanket jo en Oscar. Så hvis man... Ja, heisann. Er det deg, snekkeren? Hei, hvordan går det med høyta mi? Hva sa du? Bygger til alt, så er det for noe sluder? Nei, bondens tomt. Ja, men du, ikke la deg pelle på nesa den idioten der, da. Kan du ikke si til det at jeg har ikke tenkt å gå på tomta hans? Jeg skal være inne i min egen hytte, dermed basta hvis han begynner å mase. Ok, fint. Da ses vi senere. Hei. Ah, håndverker i dag, og bønder. Bygger til alt, så får du tomt som ikke er mellom på 900 kvadrat. Da er vi klar til opptak, Peik. Er du klar? Har jeg noen gang vært uklar, hæ? Ok, let's do it. Ok, alle sammen. It's a jungle out there. Da vi klar til opptak av dagens scene, og det scene nummer 612, side 320 i manus. Peik, gjør dere klar til opptak? Krølle, du klar på stikkord? Jeg klar, når som helst. Hva sier fra? Skulle ikke du være bak? Bak? Fast seg fra en vinget bort. Kamera! Går! Lyd! Går! Klapper! Klapper! Ok, vær så god, Peik. Nei, Bodil. Dette en sak mellom Jimmy og meg. Nå har han gått for langt, og det må han ta konsekvensen av. Men Jonny, Jimmy har ikke drukket på flere dager, og du vet hvor farlig han blir når han ikke drikker. Det blåser jeg i, Bodil. Nå må vi slutte å kalle en spade for en spade her, og heller ta tyren med hornene. Bryt!
Er det noe? Kan du försöka att vara lite mer avslappnad i det du gör? Det är trots allt inte måten du går på som är det viktiga här. Bara mer naturligt, avslappna. Ja, men du, ärligt talat. Alltså jag kan inte gå så som jag gör privat. Detta är en film. Jag är skuespelare, jag ska i rollen liv här. Jag är på väg för att ta det ändliga uppgöret med Krølle, ikke sant? Jag är rasande samtidigt som jag är rädd för konfrontation med han. Og allt det måste komma till uttryck i måten jag går på. Det är ju trots allt en komedi detta här då. Okej, okay, men gör så gott du kan i alla fall, okej? Okay? Ja, självklart. Se och kutt ut det kamera där. Ja, de ska ju följa oss, de följer Krølle och mig hela tiden. De lager dokumentarfilmer om fire frekke fyrer. Vi ska vara överallt, tätt på. Så det så. Om du en vacker sommardag tøffer ut over fjorden forbi Ustø fyr, der flatbanken strekker seg ut i sør, og du der dreier østover langs de lomske kvislingene, med rasshølet hele tiden godt i le, da finner du den lille øya Hudløs. I generasjoner har denne bortgjemte perlen vært bærer av en levende kystkultur, loshavn, fiskemottak etc. Man skulle tro at et slikt sårbart samfunn ville blitt et offer for den moderne utvikling, men de fastboende har overlevd til tross for at storsamfunnet stadig rykker nærmere. Og er det noen som ikke har planer om å flytte fra Hudløs, så er det tvillingbrødrene Pomor og Rino. Ja, Pomor her og jeg, vi er tvilling, altså. Ja. Men når Pomor han er eldre enn meg, han kommer kvarter før meg. Stakk jeg ut først, jeg. Prøv å se om det var klart. Så där rör i nå. Där var den feiten. Åh, där. Vi skulle ta han för att här ute. Åh, den var feiket och fin. Och så blå och fin han. Ja, blank var han. Oj. Vad fina grejer. Nej, du vet vi höll ju på att bli utsletta här på Hudløs. Vi hade ju inte något att leva. Men så kom ju räddningen då. Kom sidan. Han kom därifrån. Ja, han kom därifrån. Ja. Det var storbyen det som kröp in på oss. Tacket vare att vi nu har storbyen rätt utanför stuedörren här så driver vi ju land i fjöra, allt vi trenger för att leva. Förr i tiden, da drev du land bare døde sjøfolk her, og hva skal vi bruke dem til? Nei. Nei, kommunen, de er noe haus å flytte herifra. De skal bygge noe stort ut på her. Jeg har nå en hel stabel med brev fra kommunen, liggende sin i senga. Men jeg bruker dem som hodeputa. Kommunen har til og med bydd oss penger for å flytte. Mange penger! Men her har vi bodd i generasjoner, og her skal vi bo til vi døde. Vi flytter den til herfra, om de så skal skyte av oss med bedøvende piler, legge oss i kassa her, kjøre oss ut i skaven og slippe oss løte her. Her blir vi, det vet jeg. Nei, før i tida så bodde jo flere tusen mennesker her på Hudløs. Men så kom jo Springflo en kveld, og feide jo med seg halve befolkningen. Og da sto vannet helt oppå der, sø. Og det var der oppe i Årala, det var så mye vann at hadde den Pomor jeg holdt oss inndørs, så hadde ikke vi stått her i dag, sø. Nei, og kvelden etter så kom jo rekepesten til øya. Han kom uten til der, sø. Ja, riktig, han kom derifra. Ja. Og folk døde jo som fluer her ute, vet du. Vi måtte jo banke en 4-5 mann ned i hver kiste, for å få plass til alle. Nei, det var fæle greier, gitt. Åh, faen meg. Men du, Rino, har du rufsa kjafsen i dag? Åh, nei, der gang, gitt, det har jeg glemt. Du! Hadde du tenkt å rufse kjapsen uten rufsa nå? Hva slags rufsing skulle det bli? Uten rufse? Jeg skulle likt å se den kjapsen som lot seg rufse uten rufse. Ja, men se her, Rino. Nå var det mye fint som hadde røvd i land her. Ja, men se. Her var det mye bra. Å, Pomor. Se på den her, Pomor. Jeg har ikke sett den før, jeg. Det var en blid kar, du. Vi får sjekke hva det er. Oj, han var stark. Jag trodde jag hade till jul. Här. Då får du källaren. Den syne. Åh, varsågod. Unnskyld meg. Unnskyld at jeg avbryter. Jeg har følelse at hoftepartiet mitt ikke får nok lys, altså. Blir liggende nærmest i skyggen. Det ser helt fint ut herfra. Jo, men... Jeg tror ikke du bare kan flytte den ene lysgatteren en halvmeter til venstre, så blir det bedre lys på hoftene. Men husk på at jeg kommer jo rett fra senga, da.
Jeg skal bare ta et oppgjør med Jimmy og så rett tilbake i bingen igjen. Og det står i manuset at det skal være en veldig erotisk gange da, vet du. Hmm. Ok. Flytt 5,5 meter! Ja, ja. Nå snakker vi. Helt perfekt. Takk skal du ha, gutter. Da jeg klar. Å, vær så god. Ja, men så kom igjen, da! Ja, så du har fått hyttematerialen allerede. Ja, men det greit, det. Ja, fint. Bryt! Litt rampek, vent litt. Ok, men da møter jeg oppe ved startstasjonen i krysset der. Den fin. Akkurat da, jeg ferdig om en halvtime still. Og så møter... Oi, sånn. Er det opptak? Nei. Ja, jeg fikk beskjed om at jeg skulle banke. Han sa at Peik skulle banke før han kom inn. Så jeg stod og ventet på at han skulle... At jeg skulle banke? Nei, det var en av dem som sa det at Peik skulle banke her. Det fikk jeg beskjed om. Hvorfor kan han ikke si til meg, da? Ok, 5 minutter! Så de er i gang, altså, med å lage film? 4 frekke fyrer. Mm, ja. Jo, jeg fikk jo et tilbud fra dem for ja, 1 år siden, cirka. Og så bare de sender manuskriptet, men så hørte jeg ikke noe. De hadde ikke begynt på manuskriptet engang, så... Sier du det, gitt? De er i gang, altså, med å lage film? Er du sikker på det? Nei. Nå, hvordan går det? Hva heter du, da? Jeg har Volvo, jeg. Ja, vi fortsetter. Sånn, der har vi den, ja. Jaha, den her skulle bare liv ut. Da kan de både grille og stupe så mye de orker. Nå, hvordan føler de dem? Jo, det er ordentlig. Det er ikke så verst. Ja, bra. Men det høres jo bare ikke at jeg har noe mer. Men hvordan ful er det som sitter opp på hodet ditt nå? Svarte faen du, nå må du se og få dette her inn i det loddende huet ditt. Du kan stoppe, du kan starte, du kan svinge, men hele ryggen er jo helt blåst, jo! Det kan ikke være så vanskelig å lære dette her! Jeg begynner å lure på om det mangler et eller annet oppi her på deg, altså! Ok, prøv igjen da. Mister hunden din hodet i pressede situasjoner? Prøv et dressurkurs hos Norsk Kennelklubb. Din hund er vårt ansvar. Ok, gjør vi klare til opptak. Og Peik, du er fornøyd med ljuset? Det er der vi skal være. Ja. Krølle? Ja. Ingen telefoner? Ja, nei, det er et stort mail. Da skal vi få dette i boks. Ok, Peik, vær så god.
Hva i helvete det ni håller på med? Ta hit skylten! Se här, va? 1500 spänn I bot! Bara för att jag har kört med bil, skyltarna... Ja, ja. Någon år för gamla. Fan, är det här för puttigt land? Jag gör en kamera! Lyd! Snappa, hør en ting her. Unnskyld, det ikke min som kritikk, men jeg bare vil si det. Vi lever jo tross alt og lager en spillefilm her, og det jo en fordel at regissøren I nærheten av kamera, synes du ikke det? Uten å drive andre privat og gjøre mål midt I arbeidstiden. Altså, vi kunne godt tenke å gjøre andre ting vi også her, men ikke midt I arbeidstiden, Svante. Du skjønner meg? Vi leker tross alt ikke spillefilm, altså. Her har Krølle et poeng, altså. Ja. Krølle har et poeng der. Synes jeg du må tenke på. Jeg hadde scenen inne, den ville ha sittet som et skudd nå når du plutselig løper av gårde. Hvis på jeg ikke en vanlig lampe som bare kan skru av og på etter for godt befinnet, så det ikke sånn skuespillet fungerer. Da tror jeg mer en brødrister som må skrues på litt I forveien, sånn at glødetrådene blir varme før du slipper loffen nedi. Det føles at det kommer til å lukte svidd loff her, ja, nå, hvis jeg skal gå rett på igjen nå. Altså. Jeg trenger 2 minutter på meg, jeg bare må ha det. Skal jeg finne tilbake til figuren min? Ja, bare tenk litt på det. Ja, ok, greva. 2 minutter. Ok, fint. Så dette blir en kvalitetsfilm, så må vi gjøre det sånn. No bad feelings? Nei, ikke At noen klipper skilten av bilen din, det faktisk ikke noe gyldig grunn til å bare forsvinne en bit til jobben. Hvordan skulle du se ut til samfunnet I dag? For eksempel det at en massøse, for eksempel, på et massasjeinstitutt, skulle gå ut av lokalet sitt før jobben var gjort. Hvordan skulle du tatt seg ut? Hvordan skulle du blitt da? Vi fire frekke fyre, vi har stått på scenen helt til slutt for å være helt sikre. Noen ganger har vi stått så lenge at vaktmesteren har begynt å stable stoler. Hadde ikke vi gjort det, så hadde ikke fire frekke fyre vært der vi I dag. Opprinnelig så kalte vi oss jo 4 frekke 4 fordi vi jo var 4 I 4 frekke 4 frem til 1968, for da forsvant jo Jan Odin, og så døde jo Pelle Karsten da året etter han ble drept på scenen. Det var I Halden. Vi hadde premiere på komikershowet Spark meg bak, og der skulle vi ha en sånn gimmick på slutten der, hvor altså et konsertflygel skulle komme svevende på veier over publikum og lande på scenen. Der skulle da Pelle Karsten dempe flyglet, så det ikke gikk rett I betongveggen bak, og så skulle jeg kaste meg over det og begynne å spille på det umiddelbart, mens Krølle da jøglet fremme på scenen, men så hadde det flyglet litt for stor fart. Og dermed så ble altså Pelle Karsten klemt mot betongveggen, med et voldsomt knas der, og det var ganske tøft for meg da, husker jeg, å sitte der og spille og late som alt var helt ok, for publikum merkte jo ingenting. Når jeg da visste at Pelle Karsten lå der, sannsynligvis ganske ille tilrett, altså. Men det var en guds lykke da, at ikke det flyglet datt ned over publikum. Og da kunne vi snakke med katastrofe her. Ok, alle sammen. Må vi prøve å få den scenen I boks. Vi ligger etter skjema. Hei. Jeg er klar. Nå sitter jeg. Nå gir du alt du har. Det gir gjerne. Ok. Vær så god. Ærlig talt, altså. Dette her uproft. Her har Krølle og meg sittet natt og dag I nesten en uke og skrevet manus til den spillfilmen her, og så skjer dette her. Jeg mener, når vi såpass proffe foran kamera, så synes jeg dere kan ta dere sammen litt bak kamera også, altså. Ikke sant da? Dette var I hvert fall litt morsomt. Ja, så. Lellen har igjen for å sitte og skrive alvorlig salt. Et visst nivå. Ikke morsomt når ting detter. Det ikke det. Ikke hele tiden. Men vi kommer tilbake til dette. Vi merker oss hva som har skjedd. Du, var det mulig å få lift hjem? Nå etter du kan fire? Ja. Svante, unnskyld meg et øyeblikk, altså, men scenen vi har gjort nå, den ikke bra nok, altså, vi kan ikke ha en sånn som vi nødt til å gjøre det etter Det var ikke meningen veggen skulle velte, det var jo et uheld. Ja, men det ikke det vi snakker om, Svante. Vi tenker på selve ankomsten der Johnny kommer til Jimmys dør. Min ankomst? Det blir mer dramatisk. Ja, vi har jo tross alt gått ut og sagt at norsk film aldri skal bli det samme etter denne filmen her. Da må vi være villige til å bruke noen virkemidler her, altså. Det skader jo ikke da om publikum kanskje sitter med hjertet I halsen når de ser denne filmen. Nei, men det greit det, men har dere noen ideer da? Ja, har noen forslag? Kom, skal vi prøve det. Ja, ok. Da fort la peik, så det ikke tar så lang tid. Ja. Sånn, kom litt. Hør en ting nå. Nå må du nesten markere Jimmy, ikke sant? Ja. Da får du jakka mi her, så setter du deg inn hos Jimmy. Sånn, så får du den. Så jeg må nesten se det hele fra utsiden. Ja. Ok, så har vi det. Der vi klar igjen. Søren, jeg må jo gjøre opp med sjåføren. Nei, Sam, du markør, du. Vi ikke ferdig, du må bare vente seg her, så vi sier, vær så god. Skal ikke rett og slett ta og drepe noe, da?
søren, hva er det som skjedde her nå? Ja, det var vel en grove trekk, da kan du si, det vi har tenkt. Så hvis du kanskje vil tenke litt over det, Svante, vel ikke du, kan jo... Ja. Ærede president. Jeg har blitt pålagt av min partiledelse å komme med en uforbeholden unnskyldning for min oppførsel under Stortingets årsfest forrige lørdag. Jeg lei for at det sprakk for meg. Jeg skulle selvsagt aldri ha slått. Men jeg kan berolige dere med at jeg nå kommer rett fra overvåkingen på Ullevål. Og jeg kan opplyse om at den skadede representantens tilstand fortsatt kritisk, men heldigvis stabil. Herre president, jeg har også flere hold fått høre at jeg senere på natten skal ha antastet flere kvinnelige representanter, til dels svært grovt. Jeg kan ikke huske noe av dette, men jeg er selvsagt ivrig etter å få skværet opp med de kvinnene det gjelder, hvis jeg bare nå kan få vite hvem dette er. Ok. Da tenkte jeg å gjøre alt godt igjen ved å invitere disse tre kvinnene på en bedre middag. Og så kan vi kanskje stikke hjem til meg og ta et par drinker etterpå. Takk, herre president.